tøffe gamle damer på tur. Velkommen til Engerdal. Her skal vi kose oss i telt. Brrr. Ja, vi fant en leirplass etter litt om og men. Så nå fyrer vi bål. Ja, for her er det kjørt ut ved. Og Tove har satt ut 4 stykker. Ja, krysser fingrene for at du skal få fisk. Da har vi parkert et sted mellom Drevsjø og Elgå. Så skal vi se om vi finner et fint vann og kanskje en bu. En koie i nærheten her. Her er vi oppe ved det første vannet. Tove prøver å dra pulken over lynga her. Vi kom og så på første vannet. Ja, vi gjorde det. Det var jamma meg glatt og isete. Ja. Jeg Det har vært overvann. kjenner meg som en Bambi på isen. Her har vi et nytt problem da. Et stort vann hvor overvannet har fryset. Ikke godt å gå på ski på. Så vi må prøve å finne en løsning på det. Nå har vi funnet ut at vi går langs land på det hvite. For der er det litt hold og mulighet til å styre. Og ut på isen her hvor det har vært overvann som har frosset, der er det ikke lett å ta seg fram. Skal vi se. Enden av dette vannet og over i neste vannet, så er det greit på at det skal ligge en koie. Det er bare overvann. Liker det ikke. Liker det masse overvann. Her eier jo ikke redsel. Nå var Tove våt på beina, og Teddy er ikke redd. Jeg er ikke i rommen, ja. Jeg vil prøve over der, ja. Forsøk 2. Tove over Tose. Du må vente, Teddy. Nå tar vi det der hvor det er hvitt. Tove er våt på beina. Ser du? Der gikk det så gullig greit. Yeah! Kjempebra, da har vi kommet over. Da skal vi være på hyttejakt på den andre siden av vannet der. Så må jeg komme meg over, jeg også. For det var et hull litt, som jeg slo igjennom litt lenger opp, skjønner du. Vi fant den. Vi fant den. Kjempegøy. Det var litt greit. Det var litt spennende å se hvordan den ser ut inni da. Litt liten koie. Litt kjønnkoia. Jeg tipper det er sånn der... Oi, sann! Jeg tipper det er gamme på gulvet. Eller gamme på gulvet. Ja. For det er så brei pipe. Men du... Var det noe man skulle ta på taket før man fyrer? Ja, kanskje det. Ja, det er en stige der, så. Men du skal få gleden av å åpne døra. Jeg gleder meg. Det var kult. Ja, Veldig kult å stoppe. veldig. Er det mer låst mer? Nei. Jeg er spent. Ja. Det er noe to andre som er her også. Ja, Du får komme bort og ta en titt du også. jeg får gjøre det. Og isfuller på gulvet. Det kommer til å bli badebasseng hvis vi fyrer. Ja. Det er en halv meter vann på gulvet. Altså, nå er det kuldegrader, men her er det nok en stor sannsynlighet for at det kommer til å bli klissvått hvis vi fyrer. Vi må jo fyre. Og her er fyreten, det er klart vi må fyre. Her er det lokk over pipa. Ja, det kan jeg gå på ta Så av. da må vi klatre opp på taket og ta av lokket, så kan vi fyre her. Jeg tror du har noen tanker om situasjonen akkurat nå. Ja. Der inne så er det i hvert fall så mye is, delvis på gulvet. Fra sånn til sånn. Ja, det er mye. Og så er ikke benkene breiere enn sånn. Og vi er litt breiere enn det.
Og så kan jo ikke bikkjene ligge på gulvet på isen. Nei, for hvis vi fyrer så blir det varmegrader. Ja, da blir det jo vått. Da blir det i grunnen alt vått. Så jeg foreslår rett og slett at vi drar tilbake til den leirplassen vi så. Ja, for vi gikk forbi en fin leirplass med utsikt til fiskevann. Ja, nærmere vannet for å fiske. Og der var det lagt ut ved. Ja, det var lagt ut ved, og så er vi jo da nærmere hjemme hvis lilleværet kommer opp. Ja. Eller bilen da. Da planer vi på å slå opp teltet her, ikke sant Kaja? Jo. Barmark til og med. Så vi får plass da. Og leirplass vi så når vi gikk utover. Ja. Så vi hadde den som reserve liksom. Det hender man har bruk for reservene sine. Ikke gæren utsikt heller. Får du ned noe plugger, Tove? Så vidt. Det er mye stein her, så de bøyer seg alle sammen. Ja, veldig mye stein. Det er veldig fine omgivelser du har valgt i kveld. Ja, det er det. På den utsikten da. Da er nok opplegget at jeg skal få luft i madrassene, og Tove skal få satt ut noen fiskestenger. Ja, får vi hente vann til oss, kanskje? Litt så forskjellig. Det er en grei arbeidsstilling som vanligvis. Du har barrebein, Tove. Hva har du gjort? Blitt våt på beina. Blitt våt på beina fordi du gikk gjennom overisen. Ja. Og ned til overvannet. Men under overvannet er det 50 cm is til. Ja, ja. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem, men det er problem nok å bli kald på tåtilene da. Så blåser det så kaldt fra nord hele tida. Kald nordavind. Men vi får ikke tid til å kjede oss. Nei, det er nok å gjøre i vintervårleir. Så vi får ikke tid til å kjede oss. Teltet står støtt og fint. Tove har bordunert det. Ja, det er så bra så. Inni teltet. Inni teltet er det klar for kvelden. Med gode, varme, nye soveposer. Og det var veldig greit å få fyr på bålet nå, altså. For nå var det kaldt. Det er en nydelig plass vi har funnet. Ja, men du sover godt, da ga jeg meg. Ja, takk. Så gjør jeg sånn, ikke sant? Og så gjør jeg sånn. Og så... Takk til deg. God morgen, alle sammen. God morgen. Vi koser oss i de deilige varme soveposene våre. Ja, det har vært deilig. Det har vært i natt. Ja. Dette er vel passe idyllisk, vel? Ja. Fine omgivelser. Tove og Kaja på isfiske. Og vi satt ut noen stenger, og så sjekker vi de her. Og da ser du godt, så ser du kamuflasjeteltet vårt i bakgrunnen. Er det noe, Tove? Nei. Klokka 8 i morges kom det noen andre fiskere. De er langt midt ut på isen. Det er ikke så store håp egentlig, Tove. Nei. Det var dårlig fiskebett i dag. Det er deilig sol, da. Har du det bra, Tove? Ja, det smeller fint. Smellfint. Ja. Det er ikke stort som kunne vært bedre. Det måtte være for fisk, da. Ja, ikke sant? Nå har svensker og lokalbefolkning og alt forlatt området. Da skal vi ut på de store fiskebanker. Da skal vi ut på de store fiskebanker. Vi tror det er fisk der. For ravnene har vært borte og undersøkt høla etter at fiskerne har gått. Vi skal jo sove her i natt, så vi har god tid. Så da har vi skodd oss med truger, og så stikker vi av gårde med fiskestengene. Og for de da fiskere som kom hit i dag, så vi hvor folk tror fisken går i hvert fall. Og her er det masse gamle høl. Skulle ønske vi fikk en skikkelig fin røye da, men vi har jo fått opp i Femund.
Det skal være bra fisk på flere vann her i Engerdal. Og vi prøver rett. Ja, da venter vi på den store fisken. Da kommer vi tilbake. Det var vel på disse tider vi fikk den på det andre vannet. Ikke sant? Ja. Det er glatt på isen uten truger. Langt ut på isen. Langt ut på isen i retning. Så der har vi noen stenger stående. Skal Tove snart ut og sjekke de. Det er nok siste sjansen på at vi får noe på dette forsøket. I dag har vi faktisk bruk for bålet, Kaja. Ja, det er deilig ved bålet. Ja, det varmer godt. Ja, tenk på så mange mennesker til alle tider som har stått og varmet seg ved bålet. Aha. Det hjelper godt, det, altså. Leirbål om kvelden. Holder ulvene unna. Kan være ulv her. Nå er elgespor 5 meter bak teltet. Ja. Tedja er full av instinkter. Hun har fått mat blandet med vann oppi den kjelen som ligger der. Og nå graver hun over den. Det var kjempelurt. Da blir det jord og mat og vann. En god Tedja. Skal du spise den nå som du har gravd den ned så fint? Nå har du jo gravd den ned så fint. Hæ? Ja, du har gravd den ned så fint at jeg ser den ikke, jeg. Jeg ser den ikke. Det er en kongle, du kan ikke spise den da. Da rusler Tove utover for å sjekke stengene vi har utpå der. Vi har vel mistet trua kanskje, men det hadde jo vært gøy da. Da har vi prøvd å fiske i hele dag. Når ikke det blir fisk til middag, så blir det viltgryte og storfegryte. Det er ikke å forakte det heller når du skal ha noe varmt i kroppen. Før du legger deg. Kald nordavind i dag, men strålende fin sol. Takk for at dere så på. Det ble ikke noe fisk på denne turen. Nei, så da er vi gudsure. Men vi har fått fisk før, og vi får det igjen. Og så blåser det noe fenomenalt. Det er kjempehyggelig at du var med og ser på oss på. Ja. Og så abonner deg hvis ikke du har gjort det. Vi tar deg med på mange nye eventyr, og vi får fisken av helt sikkert. Og så har vi ikke fått fisk her i dette vannet da. Nei, det er dumt at ikke vi har fått fisk. Ja. Men det er sånn av og til. Nå blir det enda mer gøy neste gang når vi får. Men det er ikke sikkert det blir mer fiske på isen i år da. Nei, det er nok ikke det, for nå reiser vi sørover til varmegraden i morgen.